Velkommen til foredraget i Riksarkivet, til dere som er i salen her, og til dere som følger med på streamingen på nettet. I dag skal det handle om norsk olje- og gasshistorie. Det er vanskelig å snakke om nyere norsk historie uten å forholde seg til olje og gass. Og heldigvis da, så har vi et eget arkiv, nemlig Norsk olje- og gassarkiv, som har et nasjonalt ansvar for å bevare kilder til denne viktige delen av vår nyere historie. Olje- og gassarkivet, det ligger ved statsarkivet i Stavanger, naturligvis, får jeg nesten si. Og derfor har vi i dag fått rådgiver Eivind Skarung, som står her. Og for første gang, meg bekjent, så holder han et offentlig foredrag her i hovedstaden, hvor han skal presentere kildene som finnes i Norsk olje- og gassarkiv. Stort mer skal ikke jeg si, resten skal Eivind få lov å fortelle selv. Vi gleder oss til å høre, og vær så god til deg. Takk for det. Jeg heter Eivind Skarung. Jeg har jobbet i Arkivverket i 11 år. Primært med mottak og ordning og formidling av arkiver fra norsk oljevirksomhet. Filmen dere ser i bakgrunnen her, den er filmet antageligvis i 1966 eller 1967. Den er tatt opp av en ansatt i SO og viser boreoperasjonen på norsk sokkel når de første oljebrønnene ble boret i 1966 og 1967. I år er det 52 år siden den første oljebrønnen ble boret på norsk sokkel. Det er 51 år siden SO fant de første oljedråpene i Nordsjøen. Og neste år så er det 50 år siden funnet av Ekofisk. I løpet av de 50 årene så har utviklingen i Norge vært enorm. Olje smører det norske samfunnet, og med hjelp av norsk olje og gass så kan vi gjør fantastiske ting i dag. Det som jeg skal snakke om i dag, det handler om det som skjer på den norske sokkelen fra tidlig på 1960-tallet. Og jeg skal ha fokus på de tilgjengelige kildene som kan belyse det som skjer, ikke så mye det som faktisk skjer. For det er mye som skjer i Nordsjøen fra 1960 og fremover, og jeg kan ikke nevne alt. Så noe vil jeg nok ikke si noe om, men det betyr kanskje ikke at vi ikke har kilder til det. Norsk olje- og gassarkiv har i dag i rett i underkant av 5000 hyllemeter arkivmateriale fra petroleumsvirksomheten. Det er snakk om rundt 150 forskjellige arkivskapere. Mesteparten er private arkiver, altså arkiver som ikke er skapt av offentlige organer. Noen av arkivene er avlevert, og noen er deponert. Mesteparten av arkivene er klausulerte, noe som betyr at de ikke er offentlig tilgjengelig enda, men de er tatt vare på for ettertida. Norsk oljehistorie har vært mye lenger enn dere kanskje tror. Petroleum har hatt stor betydning for norsk samfunnsutvikling lenge før vi fant olje i Nordsjøen. Petroleum smurte mekaniseringen i jordbruket, motorisering av fiskeflåten, utbygging av vannkraft og persontransport og varetransport. Store internasjonale oljeselskaper var interessert i Norge lenge før vi fant olje i Nordsjøen. Rockefellers Standard Oil Company etablerte seg i Bergen allerede i 1891 og i Oslo i 1893. Shell kom i 1912. Mobil i 1918 og BP i 1920. Så norsk petroleumsvirksomhet nærmer seg 130 år. Og det er denne historien dere ser eksempler på bak nå. Men det er et helt annet foredrag. Det er ikke det vi skal snakke om i dag. Men det er fine bilder for det.
Starten på det norske oljeeventyret begynner i Nederland i 1959. Det store gassfunnet utenfor Groningen førte til at noen lurte på om det kanskje var olje og gass i Nordsjøen. Flere av de store internasjonale oljeselskapene ville derfor begynne å leide offshore. I 1962 var Phillips Petroleum Company de første som henvendte seg til norske myndigheter og spurte om enerett til å leite etter olje på norsk sokkel. De sendte henvendelsen til tidligere generalsekretær i FN og daværende ambassadør Trygve Lie. Han visste ikke helt hva han skulle gjøre med denne henvendelsen, så han videre sendte den til Industridepartementet. Og de brukte flere år på å besvare denne henvendelsen. Så de hadde tydeligvis ikke fått på plass en serviceerklæring. Men det dere ser her er en henvendelse fra Phillips Petroleum fra 1963. Der takker de industriminister Trygve Lie for at de har fått tillatelse til å skyte seismikk i Nordsjøen. Men de benytter også samtidig muligheten til å purre på henvendelsen fra 1962 og lure på da hvor den har blitt av, og om de kanskje får et svar på det snart. Det som står i den røde rammen. Norske myndigheter visste ikke helt hva de skulle gjøre med denne henvendelsen og de andre forespørslene de fikk fra utenlandske oljeselskaper. Og det går igjen i det tilgjengelige kildematerialet. Mange aktører fra norske myndigheter som er inne i denne materien. Det var UD som fikk de første henvendelsene. Noe videre sendte de til Industridepartementet, og noe ikke. Og regjeringskrisen etter Kings Bay-ulykken i 1963 hjalp heller ikke veldig i starten. Både Industridepartementet og Utenriksdepartementet var lamma i sitt arbeid mens krisen foregikk. Til slutt så tok nyutnevnt industriminister Trygve Lie fatt i saken. Og i november 1963 ble ansvaret for oljesakene plassert hos Industridepartementet under Bergverkskontoret. Samme år så ble kontinentalsokkelutvalget opprettet, og de skulle bistå departementet med utarbeidelser av lover og bestemmelser for norsk sokkel. Statens oljeråd ble dannet i 1965. Rådet skulle bistå departementet som rådgivende organ når det gjaldt undersøkelse og utnytting av undersjøiske petroleumsforekomster på norsk sokkel. Og i første konsesjonsrunde så er det Statens oljeråd som er konsesjonsgivende myndighet. Men på grunn av den store økningen i saksmengden så ble Industridepartementets oljekontor opprettet i 1966. Og oljekontoret ble videreført i Oljedirektoratet i 1972. Jens Evensen, som dere sikkert har hørt om, var sentral i dette arbeidet. Han leder Kontinentalsokkelutvalget og senere Oljerådet, og begge utvalgene hadde en ganske fri rolle og en liten håndfull av dedikerte medarbeidere. Kanskje var dette på grunn av Evensens tilknytning til Trygve Lie og til regjeringen. Evensen rapporterte direkte til ministeren og måtte ikke gå veien om byråkrati i departementet. Han fikk stor tillit av regjeringen til å utforme dette som Statens oljeråd fant best. Og Evensen har tydeligvis sett at det var nødvendig å handle raskt og kanskje omgå litt av de administrative prosedyrene for å få et regelverk på plass. På grunn av denne friheten og på grunn av at det er mange aktører inne i bildet, så er det vanskelig å følge kildematerialet. Noe er hos Industridepartementet, noe er hos Utenriksdepartementet, og en del av arkivmaterialet har blitt overført til oljekontoret og så videre til Oljedirektoratet, og det er vanskelig å danne seg et helhetlig bilde. Men samtidig som norske myndigheter arbeider med å få på plass regler og rammer for utnyttelse av de antatte ressursene i Nordsjøen, så banker stadig flere oljeselskaper på døra. Fra 1963 så får Phillips skarp konkurranse. Og flere amerikanske oljeselskaper som nå så sjansen til å finne olje i Nordsjøen, og de fikk konkurranse fra flere franske selskap. Dette satte de norske byråkraterne på forskjellige prøver, både språklige og tekniske.
fransk og engelsk fagspråk var nok ikke vanlig i departementet på den tiden. Selskapen hadde litt forskjellige taktikker for å nå fram med søknadene sine. Et fransk selskap gikk i kompaniskap med Hydro og dannet Petronor, i håp om at Hydros navn skulle gi fordeler. Andre søknader var mer utfyllende med tegning og forklaring på hva seismikk var og hvordan de hadde tenkt å samle inn dataen. Andre søknader var kun på en side med navn og kontoradresse og et ønske om å lete etter olje i Nordsjøen. Og her er det da snakk om seismikk og innhenting av geologiske data. Dette er ikke prøveboring det er snakk om i 1963. Felles for selskapene var at de hadde dårlig tid. Her gjaldt å være først ute med å få samlet inn den beste informasjonen for å få et fortrinn overfor konkurrentene. Derfor godtok de norske betingelsene for å få lov å lete i Nordsjøen ganske raskt og uten store innvendinger. For myndighetene ble det raskt klart at de trengte hjelp. Både til regelverksutvikling og for å forstå det tekniske når det kom til oljeutvinning. En viktig bidragsyter i dette arbeidet var Storbritannia. De lå litt foran Norge i løypa og hadde mange gode tips å komme med. USA hadde også mye å bidra med, spesielt når det gjaldt de tekniske spørsmålene. Og her fra arkivet til oljekontoret kan dere se eksempler på den type dokumentasjon som gikk over Nordsjøen, og den type informasjon som norske myndigheter spurte sine kolleger i nabolandet om når det gjaldt utvikling av regelverk og utnyttelse av oljeressursene. Jens Evensen gjorde det også klart overfor oljeselskapene at han ikke ville dele ut konsesjoner før han var helt sikker på at han visste ikke dette dreide seg om. Han ba derfor om hjelp til opplæring fra oljeselskapene. Mange selskaper stilte villige med sine fremste eksperter innen regelverk, geologi og teknologi, men ikke alle eksperterne ble sett på som troverdige, mens enkelte selskap ble det kanskje knyttet litt for nære bånd til. Esso var et av de selskapene Evensen hørte mye på. En stund så hadde han eget kontor og fri tilgang til Essos hovedkontor i New York. Til gjengjeld fikk selskapene innflytelse på regelverksutviklingen. De fikk kommentere utkast og komme med forslag til endringer når nye regler skulle innføres. Og i arkivet fra oljekontoret så ligger det rapporter fra studieturer, som dere ser en forsida fra her. Jens Evensen har vært i USA på tur. Og der er referater fra møter med forskjellige selskaper og representanter fra andre nasjoner. Denne praksisen med å be selskapene om hjelp til opplæring av norske myndigheter fortsatte også utover på 1970-tallet hos oljedirektoratet. Og der ligger i arkivene flere rapporter fra studieturer. Her kunne det dreie seg om alt fra rørledningsteknologi hos SNAM i Italia, eller til fransk kurs og opplæring i bibliotekshold hos Elf i Paris. Samtidig som norske myndigheter arbeider mot utlysning av første konsesjonsrunde, startet oljeselskapene å etablere seg i Norge formelt. Tidlig på 60-tallet så hadde kontakten vært gjennom de europeiske kontorene og noen få norske datterselskaper. Men et av kravene til å få konsesjon var at oljeselskapene hadde egne norske datterselskaper. Og fra 1964 etablerte de egne selskaper som skulle stå for leting og produksjon på norsk sokkel. Philips var blant de første som etablerte seg i Norge, og fra dette punktet så øker mengden tilgjengelig kildemateriale betraktelig. Nå blir arkivmateriale for første gang skapt i Norge og har tilhørighet til norske selskaper hos disse private aktørene. Og da har vi da en mulighet til å samle dette inn i etterkant. Og da er det først fra nå av at vi har muligheten også til å fylle pionertiden på norsk sokkel fra begge sider, både fra myndighetene
og fra selskapene selv. Første konsesjonsrunde ble lyst ut 9. april 1965. Søknadsfristen var 15. juni, og det kom inn 11 søknader. 17. august ble det delt ut til sammen 78 blokker i Nordsjøen. Og så var det bare å begynne å jobbe. Vi skal følge SO sin prosess i starten. Mest fordi at vi har fått et ganske stort arkiv fra SO. Fordi at de fikk tildelt lisens nummer 1, og fordi at de var de første til å bore på norsk sokkel. Og fordi at de var de første til å finne olje på norsk sokkel. Søknaden som ligger i arkivet til oljekontoret, den er på fakspapir. Det er den dere ser foran dere her. Jeg er litt usikker på om den har blitt sendt til et kontor i Norge, for så blitt faksa videre til oljekontoret, eller om at den faktisk er sendt på faks fra Amerika. Den er i hvert fall signert av SO sin toppsjef fra hovedkontoret i New York. For å være helt sikre på at søkerne fikk med seg at konsesjonene ble delt ut, så sendte oljekontoret for sikkerhets skyld ut en påminnelse til alle som hadde søkt 5 dager på forhånd. Her blir den parlamentariske gangen i tildelingen forklart, sånn at ingenting skal bli misforstått. Så her står det da altså hvordan dette her skal foregå, med at saken blir presentert for departementet, som igjen presenterer den for regjeringen. Og hvis det går igjennom hos regjeringen, så vil det da onsdag den 18. august bli holdt en pressekonferanse med resultatet. Og at det da vil bli sendt med bud produksjonslisensene, selve dokumentene som må underskrives og bli levert tilbake inn så fort som mulig, med kvittering for betalt lisensavgift. Og lisensavgiften i 1965, den var på 15 000 kroner. For den vanlige nordmann så hadde det kanskje vært litt abstrakt til nå. Men sommeren 1966 så ble det derimot veldig konkret hva som holdt på å skje. SO leide seg en borerigg fra Odeco i november 65. Odeco var verdens største aktør innen offshore leteboring. Og riggen Ocean Traveler, som dere ser på bildet her, den var under bygging i New Orleans, og den ble slept over Atlanteren når den var ferdig. Den 21. juni 1966 så kom han inn Byfjorden i Stavanger. Og riggen var på størrelse med en fotballbane, og det var 40 meter fra pontongene og opp til dekket. Det var nok få i Stavanger som hadde sett noe sånn før, på nært hold. Men det så ikke ut til å skremme de lokale. For 1000 mann søkte på de 35 ledige stillingene ombord. Ja, se der. Før Ocean Traveler fikk lov å reise ut på sokkelen, så måtte han godkjennes av en rekke norske myndigheter. Og alle av disse skulle ha refundert utgiftene sine. Jeg har ikke funnet fakturaen fra den første turen Ocean Traveler hadde i Nordsjøen. Men på den første turen så var han uheldig og krasjet med forsyningsskipet sitt. Så han måtte til land for å bli reparert. Men da i 1967, når han var klar til å reise ut igjen, så måtte han godkjennes en gang til. Og til venstre her så ser dere da fakturaen som SO fikk ifra oljekontoret. Og svaret til SO ser dere til høyre, der de veldig høflig ber om å få en spesifisert faktura, fordi at de på grunn av interne revisjonsregler og skatteregler måtte ha en spesifisert faktura på godkjenningen. Oljekontoret var jo ikke vanskelig å be, så det gikk en liten stund, og så fikk de en spesifisert faktura. Og som dere ser her, så var det ganske mange offentlige myndigheter som hadde en finger med i spillet for å få denne plattformen ut i Nordsjøen igjen. Selv om prisen på godt 45.500 synes jeg jo var ganske billig, når vi vet hva det koster i dag.
Men så tilbake til den første historiske turen på norsk sokkel. I arkivet til SO kan vi følge den første leteboringen dag for dag. Vi har bevart de originale borerapportene fra riggen sin første tur på sokkelen. Eller rettere sagt de første turene på sokkelen. Det ble ført tre faste typer rapporter på riggen. Plattformsjefen førte sin morning report, som var en kort oppsummering av siste dags hendelser. Borekrua hadde en egen logg over boreoperasjonen, og det var en daily drilling report som oppsummerte boring, vær og vind, geologi og mannskap. Disse rapportene ble skrevet på riggen, og dere ser eksempler på det her. Til venstre er første siden i morning report fra riggen forlate Stavanger i 1966. Og her kan vi se, nei, vi kan ikke se hendelsene minutt for minutt, men vi kan se, nærmest se hendelsene time for time. Og du kan lese hva som skjer og hvordan de gjorde det. Bordet ble satt i bånd klokka 15.30 den 19. juli. Og innen 2020 samme dag så hadde de boret 14 fot. Neste dag fortsatte boringen ned til 174 meter. Og slik fortsetter rapporterne. Det er det dere ser da under punkt 1 og punkt 2 med ring rundt. Første runde i Nordsjøen var uten funn. Men etter reparasjonen av riggen var han igjen klar sommeren 1967 for en ny runde. Og denne gangen traff de bedre med plasseringen av båret. I brønn 25-11-1 fant de første dråpene med olje på norsk sokkel. I Daily Drilling Report fra 2. juni 1967 så står det i geologiseksjonen av rapporten at de har funnet olje, som jeg har rammet inn der. Og dette er den første skriftlige dokumentasjonen av olje på norsk sokkel som jeg har vært i stand til å finne fram i de arkivene som jeg har. Fra 1966 så blir det drevet leteboring i stor skala, og selskapene som fikk konsesjon i 1965 hyret inn rigger for å lete i Nordsjøen. Men de første årene var det smått med store funn, og fra 1966 til 1969 så ble det boret 16 letebrønner, og kun en av de viste hydrokarboner i større mengde. Så stemningen var ganske dårlig. Men som dere sikkert vet, så var 1969 året da alt snudde. Philip startet boring i blokk 2-4 i august, og det er denne blokken som skulle vise seg å inneholde ekofisk. Boreoperasjonen varte til langt ut i desember, og ble rammet av dårlig vær og en rekke uheld, så den tok lengre tid enn forventet. Den første brønnen de boret viste derimot lovende tegn til hydrokarboner, og for å bekrefte dette funnet, så boret de en ny brønn, en kilometer vekke, og her også fant de hydrokarboner. Det ble satt i gang produksjonstester for å vurdere størrelsen på funnet, og beregningene viste at reservoaret kunne inneholde opp mot 3 milliarder fat olje. Lille julaften 1969 var testene ferdig, og brønnen ble forlatt, og funnet ble rapportert til Industridepartementet. Og det her er fra uttrykket om Norges julegave kommer fra. De fant den ikke den lille julaften, men det var lille julaften at de var ferdige med boringer og testproduksjonen, og kunne si at det her har vi funnet noe stort. Frem til juni 1970 hadde Philip boret flere brønner for å bekrefte størrelsen på funnet, og da følte de seg sikre på at de kunne kalle det et giant oil field, som dere ser i denne pressemeldingen som de sender ut. Planleggingen av feltet var allerede godt i gang, men nå var det viktig å begynne å tjene penger på den olje som de hadde funnet der ute. Derfor satte de opp den oppjekkbare riggen Gulf Tide for å starte prøveproduksjon. Og den ser sånn ut. Og til høyre så er det en fremstilling av hvordan de kunne tenke seg at feltet så ut ferdig utbygd. Og statsminister Bratteli, som fikk æren av å åpne prøveproduksjonen,
Og dette oljekontoret sitt utkast til talen som han holdt på Gulftide. Den litt nøktern og beskjeden når en vet hvor mye olje vi har funnet etterpå, men akkurat da så kunne Bratteli med nøktern optimisme håpe at dette kom til å gå bra. Sammen med talen så ligger også gjestelister. Dette er framsiden over de som var på plattformen når han ble åpnet. Og her er det flere kjente navn som skal ha betydning for norsk oljehistorie senere. Men Ekofisk var bare starten. Utover på 1970-tallet fulgte gigantene som perler på ei snor. Og det virker nesten som om det bare var å bore et hål i Nordsjøen, og så vips, så dukket det opp et kjempestort olje- og gassfelt. Gassfeltet Frigg ble funnet i april 1971 og kom i produksjon i 1977. Friggfeltet lå midt imellom Norge og Storbritannia, og det ble bygd ut i tett samarbeid mellom de to nasjonene, med plattformer på begge sider av grenser. Statfjord ble funnet av Mobil i 1974, og her var Statoil med for første gang som partner i en utbygging. Statfjord A-plattformen startet produksjon i 1979, og frem til 1987 så kom det to betongplattformer til. I 1987 overtok Statoil som operatør på feltet fra Mobil, og en avgjørelse av Stortinget som var kontroversiell når den skjedde. Valhall ble funnet i april 1975, og operatøren var Amoco. Jeg har valgt disse tre funnene på disse tre feltene sammen med Ekofisk, så har Arkivverket, Nasjonalbiblioteket og Norsk Oljemuseum samarbeidet om å lage industriminneprosjekter. Og for å skryte litt av oss selv, så er dette kanskje det beste ABM-samarbeidet i Norge. Arkiv, bibliotek og museet. Arkivverket og Nasjonalbiblioteket gjør det som vi er gode på, bevaring og digitalisering. Oljemuseet gjør det de er gode på, som er presentering. Og basert på kildematerialet som finnes hos Arkivverket og hos Nasjonalbiblioteket, så presenterer Oljemuseet dette på et stort nettsted. Og disse nettstedene er fantastiske eksempler på hva du kan få ut av et ABM-samarbeid. Hvordan vi kan bruke kildene vi har til å formidle kunnskap om fortiden. Og hvis dere lurer på noe som skjer offshore, så vil jeg anbefale at dere går inn på et av disse nettstedene og tar en kikk. Ekofisk ble ikke bare et vendepunkt for norsk sokkel, men også for norsk oljepolitikk. De store prosjektene på sokkelen måtte kontrolleres og organiseres på en bedre måte. Og den politiske prosessen frem til hvordan dette skulle gjøres er for komplisert til å gå inn på nå. Men resultatet av prosessen har vært godt synlig de siste 46 årene. I 1972 ble Statens oljedirektorat opprettet av Stortinget. Det var hard kamp om plasseringen av det nye statlige kontoret. Og flere av fylkene på Vestlandet så mulighet til å knytte til seg statlige arbeidsplasser, og kanskje senere kontorer fra flere oljeselskaper. I arkivet til oljekontoret ligger det presentasjoner som ble sendt til departementet. Trøndelag fokuserte på tilknytningen til forskningsmiljøene på NTH, mens Stavanger fokuserte på at de allerede hadde blitt valgt som kontorsted og baselokasjon for de fleste av de utenlandske oljeselskapene i Norge. Og til slutt så var det Stavanger som vant dragkampen. Oljedirektoratet har spilt en viktig rolle i utviklingen av ressursene på norsk sokkel. De har vært en aktiv pådriver for at oljeselskapene skal produsere så mye som overhodet mulig ut av hvert reservoar. Men samtidig som OD ble opprettet av Stortinget, ble også en annen aktør etablert. En aktør som kanskje har hatt mer påvirkningskraft på det norske samfunnet enn vi kanskje er klar over. I dag har Equinor nesten 30 000 ansatte verden over,
16.000 av de i Norge. De har en markedsverdi på 400 milliarder kroner, og er blant de 50 største selskapene i verden. Men starten på Statoil var av det beskjedne slaget. Arve Johnsen tok nattoget til Stavanger for å starte på jobb, og de første nettene så sov han i sovepåse på kontoret. Men Statoil startet med å ha en liten rolle i nesten alt som skjer på sokkelen etter 1972. Og en stund så virker det nesten som de dikterer alt som skjer. Sammen med mengden arkivmateriale vi har bevart fra Statoil, så gjør det Statoil-arkivet til en fantastisk kilde. Og de har tatt ansvar når det gjelder å ta vare på dokumentasjon for ettertida. I dag er det historiske arkivet til Statoil som står på Statsarkivet i Stavanger, nesten 2000 hyllemeter. Og her kan du finne noe om nesten alt. I 2016 så ble den første styremøteprotokollen til Statoil tatt opp i Norges dokumentarv. Så da er altså styremøtene fra selskapet fra 1972 til 1975 en del av Norges dokumentarv, og er særdeles viktig for norsk kulturhistorie. Her har dere Arve Johnsen, en ung Arve Johnsen i dette tilfellet. Han er jo aktiv ennå. Og i 1972 så tegnte han Statoils første organisasjonskart for hånd. Det ser dere her. Og det er mye forskjellig i Statoil-arkivet som vil være interessant for forskning i fremtiden. Men det var ikke bare offshore oljeaktivitet som satte spor på 70- og 80-tallet. Også på land førte det til store endringer og store muligheter. Oljevirksomheten offshore måtte ha forsyninger, utstyr, rigger, baser, kontorer, boliger, reparasjoner, transport og mye annet. Dette innebar store muligheter for norsk industri, og mange kastet seg på. En av de første var reder Torolf Smedvik i Stavanger, og sammen med andre investorer så hadde han hørt rykter om at de som drev forsyningsbaser i England tjente gode penger. Så allerede i februar 1965 opprettet han den første oljeforsyningsbasen i Stavanger. I mai i samme året så kom den første konkurrenten, Aker-gruppen, som etablerte selskapet Aker Norsko, som også skulle drive basevirksomhet. Verftsindustrien så også muligheter innen oljevirksomhet, og allerede høsten 1964 tok Aker initiativ til et samarbeid med Rosenberg Mekaniske Verksted og Kværner om å starte produksjon av utstyr til bruk ved leteboring. Og i 1965 fikk Aker kontrakt med Odeco om å bygge boreriggen Ocean Viking. Og når riggen var ferdig, skulle den ut og bore for Philips. Og dere har sett bilder av han tidligere, det var den som fant Ekofiskfeltet. Riggen ble laget i samarbeid med Rosenberg og Burmeister i København og Nylands Verksted. De tre verftene lagde hver sin del, og alt ble sendt til Oslo for montering. Og dette var pionerarbeid, og denne metoden hadde aldri blitt brukt for å lage borerigger før, men den fungerte kjempebra. Etter funnet av Ekofisk så lurte mange på hvordan de skulle få olje opp. Philips hadde mest erfaring med boring i Meksikogolfen, og der var ikke været så dårlig som i Nordsjøen. Derfor måtte de tenke litt nytt og annerledes både når det gjaldt plattform og transport. Feltet måtte bygges ut med flere plattformer, men det var fare for å måtte stoppe produksjonen i dårlig vær, for da kom ikke tankbådene til lastebøyene. Dette ville Philips unngå, og det franske oljeselskapet CG Doré, eller Doris, som de vel hette i Norge, kom opp med ideen om å bygge en gigantisk lagertank for olja og plassere den på feltet. Denne ideen slo an hos Philips, og Doris fikk kontrakt på byggingen. Sammen med de to norske selskapene Selmer og Høyer Ellefsen gikk de i gang. Støybingen foregikk i Ottervågen. Det ble i rekordfart
bygd gravd ut en gigantisk dokk rett med fjorden, og arbeidet startet i juni 1971, og den fullt utstyrte tanken ble tauet ut på feltet i 1973. Her ser dere et fint bilde fra støypingen. Ekofisktanken var en verdenssensasjon allerede før den ble plassert på feltet, hadde bilder av utformingen av tanken nesten nådd ikoniske høyder, og det var artikler om den i nær sagt alle fagblader og aviser i hele Europa og USA. Tanken ble også flittig brukt i markedsføring av norsk industri i utlandet. Som denne forsiden som dere ser her, som et reklameblad for norsk eksportvirksomhet til utlandet, og som har valgt byggingen av Ekofisktanken som sitt sitt fremste markedsføringsstunt. Men Ekofisktanken startet et massivt betongeventyr i Ottervågen. Høyre Ellefsen og Selmer fikk med seg selskapet Thor Furuholmen og lagde det nye selskapet Norwegian Contractors. Og deres forretningsmodell var bygget på, eller nær sagt av, betong. Store mengder betong. Selskapet utviklet et konsept de kalte for Concrete Deep Water Structure, eller forkortet Condeep. Kort fortalt så er det som dere ser på bildet, betongtanker som anker på bunnen, som også fungerer som oljelagertanker. Og opp fra tankene kommer der 1-4 huleskaft som plattformdekket er montert på. Alt bordutstyr og brønnbehandling blir ført gjennom skaftene og ned til bånd. Suksessen med Ekofisktanken startet en real Condeep-fest de neste 20 årene. Og NC leverte bare større og større konstruksjoner. Helt til den siste. Her ser dere litt eksempler på hva de produserte. Den siste konstruksjonen var da Troll A, som er verdens største byggverk flyttet av mennesker. Og den ble tauet ut på sokkelen i 1995. Problemet nå er jo da, hvordan skal du få de vekk igjen? Det var også et uttalt ønske fra politikerne om at det skulle etableres annen norsk leverandørindustri. Spesielt var bedrifter som drev med ingeniørtjenester ønsket, og viktig for myndighetene å lage høyteknologiske arbeidsplasser. Og et av de første norske selskapene innen denne bransjen var Norwegian Petroleum Consultants. Bedriften ble stiftet i 1975 og var som NC også et samarbeid mellom flere store norske industriselskaper. Selskapet skulle konkurrere om kontrakter innen ingeniørtjenester, som blant annet vil si planlegging, tegning, prosjektledelse og oppfølging av olje- og gassprosjekter. I tillegg til de store aktørene innen leverandørindustrien ble det etablert massevis av mindre bedrifter. Disse leverte spesialiserte ingeniørtjenester, diverse utstyr, de drev med vedlikehold, renhold, catering og helikoptertransport. Det var rederier som leverte supply-skip, standby-skip, transport av olje og gass og forskjellige andre maritime tjenester. Denne petroleumsvirksomheten har vi lite kildemateriale fra, og det er ganske dumt fordi at mye av nyskapningen i industrien skjer nettopp her. Men disse bedriftene opererer i et mye hardere marked enn det de store oljeselskapene gjør. Det er mindre marginer, det er større bevegelser i eierskap og geografisk plassering. Det er konkurser og fusjoner og oppkjøp og flytting. Og som vi jobber med arkiv, vi vet at dette er livsfarlig for arkivmaterialet. Flere av disse bedriftene som finnes i dag er et resultat av mange år i denne typen forhold. Og de har ryddet arkivrommet sitt og kastet det som ikke er nødvendig for daglig drift. Og dette viser hvorfor det er viktig for arkivverk å drive en aktiv virksomhet overfor privat næringsliv, sånn at de som produserer dette arkivmaterialet vet at det de har kan være av betydning, og at noen kan være interessert i å ta vare på det.
Det var viktig for norske myndigheter å få olje og gass på land i Norge. Dette skulle bidra til ny industri. Og dette arbeidet startet faktisk før Philips kom på banen. I 1957 inngikk staten en avtale med Esso om å etablere et oljeraffineri i Norge. Raffineriet åpnet i 1961. Og i 1967 så åpnet Shell sitt nye raffineri i Sola kommune. Men disse raffineriene har ikke gjort så mye av seg i offentligheten. Det er det mer et annet raffineri som har. Og det heter Raffinor. Bedre kjent som Mongstad. Første del av historien på Mongstad er ikke så veldig spesiell. Det ble opprettet av Norsk Brenselolje med BP som hovedaksjonær og Norsk Hydro. Raffineriet stod ferdig i 1975. Og frem til det så gikk alt ganske bra. Men i 1975 så kjøpte staten Norsk Brenselolje, og Statoil kjøpte Norsk Hydro sin andel i raffineriet. Så da satt staten og Statoil med eierskapet. Og i 1987 kjøpte Statoil alle aksjene og ble heleier i Raffinor. I samme periode ble raffineriet utvidet og oppgradert, og det er denne prosessen som satte Mongstad på kartet, bokstavlig talt. Overskridelsene på raffineriet endte til slutt på 6 milliarder kroner, og den førte til at både Statoils styre og Arve Johnsen måtte trekke seg i 1989. Utviklingen av store industriarbeidsplasser på norsk sokkel førte naturlig nok med seg fagforeninger. De utenlandske oljeselskapene var kanskje ikke så veldig glad i sterke fagforeninger som kunne forstyrre driften, men de måtte godta den norske trepartsmodellen på godt og vondt. Og til å begynne med ble det dannet mindre husforeninger hos oljeselskapene. Disse var mer knyttet til arbeidsgiveren eller feltet de var på enn de var knyttet til de store hovedsammenslutningene. Men etter hvert så knyttet husforeningene seg opp enten mot LO eller mot YS. Her har dere noen eksempler på fagforeningsarkiver som vi har samlet hos oss. Som alle gode fagforeninger så var det jo viktig at de jobbet for å bedre vilkårene for sine medlemmer. Men sikkerhet og arbeidsmiljø var også kanskje den viktigste kampsaken utenom lønn. Og det måtte jo noen streiker til for å tvinge arbeidsgiver i kne, men etter hvert som forholdet og utviklingen gikk, så har forholdene blitt mer preget av samarbeid mot et felles mål i stedet for konflikt. På den andre siden av forhandlingsbordet så satt arbeidsgiverforeningen. I de første årene så var det flere, men i 1989 så samlet de seg til en forening, Oljeindustriens Landsforening, som i dag heter Norsk Olje og Gass. De var arbeidsgiverens representant med tarifforhandlingene, men de var også et samarbeidsorgan for medlemsbedrifterne og en interesseorganisasjon overfor norske myndigheter. De drev med utredningsarbeid på vegne av medlemmerne innen en rekke fagområder. De drev også med utstrakt lobbyvirksomhet, og foreningen deltok aktivt i arbeidet med å bedre arbeidsvilkårene offshore. Som dere ser her, så har de både vært aktive i likestillingsarbeid når det gjelder miljø og beredskap, og når det gjelder den åndelige ivaretakelsen av arbeiderne offshore, med å sponse sjømannsmisjonen. Nå har vi snakket mye om de store tingene, men hva med hverdagen til de som jobber i olje? Hva er det som skjer offshore? Og hva er det som skjer på land? Har vi noen kilder til det? Og siden jeg spør på den måten, så er jo svaret ja. Vi har jo så klart kilder til det. Tenk om dette var utsikten fra kontoret ditt. Eller tenk om dette var heisen i borettslaget. I noen av arkivene så ligger der loggbøker fra plattformene. Forskjellige funksjoner ombord på plattformene måtte føre daglige loggbøker. Plattformsjefen hadde sin loggbok, maskinrommet hadde loggbok, verkstedet hadde loggbok, radiomannen hadde loggbok, og ikke minst sykepleieren
ombord hadde loggbok. Og gjennom disse får vi et nært innblikk i hverdagen ombord. Man kan ikke vise sykepleieren sin loggbok på grunn av personvernhensyn, men dette er da et eksempel på plattformsjefens loggbok på Statfjord A i 1977. Den er kort og presis. Ikke mer enn nødvendig. Men andre førte litt lengre logger. Så har vi også en del manualer og prosedyrer for hvordan en plattform virker. Beskrivelser av arbeidsoppgavene til de forskjellige yrkesgruppene ombord. Sikkerhetsprosedyrer. Hva knapper må du trykke på for å få plattformen til å virke? Hva var ledelsens oppgaver? Hvordan vedlikeholder du maskineriet? Mye av dette inneholder et engelsk fagspråk som var vanskelig for folk på land å forstå. Derfor følte Mobil seg pliktet til å informere litt en gang på 1980-tallet. Da helst på norsk, som dere ser her. Arbeid offshore er jo heller ikke risikofritt. Norsk sokkel har vært rammet av flere forferdelige ulykker. Men Kielland-ulykken i 1980 er nok den mest kjente og den mest alvorlige. Nå skal jeg ikke si så mye om ulykken, men jeg skal vise en øyeblikkelig øyenvitneskildring fra Edda-plattformen, som Kielland var boligplattform for. Det er plattformen dere ser til venstre. I maskinromloggen på Edda-plattformen står det veldig kort, 27. mars 1980, klokka 19.13. No production due to Alexander Kielland has turned over and are floating upside down. Dagen etterpå, så er det bare en innførsel i loggen. Styret i Stavanger Drilling som eide riggen, de mintes de omkomne på sitt første styremøte etter kantringen. Men det var også et stort behov for kvalifisert arbeidskraft hos operatørene på sokkelen. Og dette behovet var det ikke mulig å dekke blant norske arbeidstakere på 1970-tallet. Oljeselskapene hentet derfor tusenvis av ansatte fra sine respektive hjemland. De fleste av disse tok også med seg familiene når de kom. Noen skulle bare være her en kort stund. Andre ble værende i noen år, og noen har enda ikke flyttet tilbake igjen. For mange må det nok ha vært et sjokk å komme til Stavanger. Hvis du var vant til Paris eller New York, så var nok ikke Stavanger veldig mye å skryte av. Men de fleste oljeselskapene hadde interne tidsskrifter, der de fortalte litt om hva som hadde skjedd enten den siste uka eller den siste måneden. Og de aller fleste tidsskriftene har en seksjon som de kaller for nyansatte. Og her kan du følge ganske lenge da, hvem de ansatte er, og hvor de kommer fra, og hvor de blir ansatt. I Statoil sitt interne tidsskrift så kan du veldig klart se hvilken dato den første kvinnelige arbeideren innenfor et teknisk fag blir ansatt. For tidligere så fikk de kun jobb som kontordame eller sekretær. Oljeselskapene gjorde også det de kunne for at de ansatte skulle trives. Men så hva trengte da disse arbeiderne når de kom til landet? For det første så trengte de en plass å bo. Kommunene i Stavanger og rundt Stavanger bygde boliger i et rasende tempo for å ta unna befolkningsveksten. Og oljeselskapene enten kjøpte boliger selv og lånte til sine ansatte, eller de lånte boliger som de videre lånte ut til sine ansatte. Og her ser dere eksempel på en inventarliste på et hus i Stavanger. Dette var det som var forventet, at en bolig som en, i dette tilfellet da fra Mobil, de amerikanske, en amerikansk ingeniør, kommer for å bo her, og det er dette han får. Og i arkivet til Mobil så er det en egen serie fra housing-avdelingen med forskjellig korrespondanse og inventarlister over hvordan boligene ser ut og hvordan det er forventet at de skal være utstyrt.
Mens mannen var på jobb, så måtte jo familien ha noe å ta seg til, spesielt ungene. Mange av oljeselskapene var med på å sponse opprettelse og drift av private barnehager for sine ansatte. Sånn som denne barnehagen forskjellansatte i Stavanger. Siden de fleste bare skulle være her i en periode for så å reise hjem, så hadde de også et behov for skoler, tilpasset skolesystemet i hjemlandet. Ungene skulle ikke falle bak i utdanningen bare for det at de hadde vært nødt til å være i Norge i ett eller to år. Derfor ble det opprettet egne skoler for de forskjellige miljøene. Franskmennene hadde sin egen skole, britterne hadde sin egen skole, og amerikanerne opprettet sin egen skole. Og vi har ikke så mye, men vi har noen bruddstykker her og der som forteller litt om utdanningen og skoleforholdet for disse. Og for oss som er vokst opp i området, så var det ganske spennende å få lov å reise på besøk til en av de internasjonale skolene for å se på hvordan de hadde det. For forskjellen til den norske skolen som jeg var vant til, den var enorm. Skoleuniformen var kanskje det første tegnet. Men når barna er på skolen, så må konene ha noe å gjøre. Jeg kan ikke bare gå hjemme. Og i et fremmed land der få snakket engelsk på den tida, så var det i september 1970 noen oljekoner som sammen dannet en klubb for likesinnet. Og den fikk navnet Petroleum Wives Club. Og den drev med forskjellige typer aktiviteter. Opplæring i norsk og norsk kultur, informasjon om nærmiljøet, utflukter og typiske hobbyting og veldedig arbeid. Og klubben arbeider også for å bedre kontakten mellom medlemmene og det norske samfunnet rundt. Når mennene ikke var på arbeid, så måtte de ha tilbud om forskjellige fritidssysler. Oljeselskapene opprettet egne bedriftsidrettslag og fritidsklubber for sine ansatte. Her holdt de på med helt vanlige ting, sånn som norske bedrifter også gjorde. Fotball og håndball. De hadde bedriftshytter, de arrangerte vinterturer og sommerturer. Det var jakt og fiske for de som likte det. Men jeg vet ikke om kunstklubb var vanlig i norske bedrifter da, på 70- og 80-tallet. Og som dere ser fra rapporten til venstre, så har de arrangert både juletrefest for ungene og sankthansfest for hele familien. Og de deltok i bedriftsidretten, både med fotball og håndball og volleyball og diverse andre ting. I Elf så hadde de en egen klubb for de jaktinteresserte, og den kalte de for Cannon Club. Uvisst hvorfor de har valgt kanon, men de skulle vel skyte ting da. Her er det en rapport over det de har holdt på med i 1982, forteller hvor de er og hva de gjør. Her får vi et fint innblikk i hva interesser de utenlandske arbeidstakerne hadde, og hva de gjorde på fritida. Det var kanskje Mobil som var det selskapet som tok mest ansvar for sine ansatte sin frihet. De hadde en klubb som hette Pegasusklubben. De hadde eget klubblokale, og Mobil sponset driften med mange hundre tusen kroner i året. I lokalene så hadde de barnearrangement, og alt via til dansekvelder og vanlige pubaftener. Her kan dere se eksempler på invitasjoner til Pegasusklubben for de mobilansatte. Og som dere ser til venstre der, så har de funnet ut trikset for å få nordmennene til å komme. Det er å skrive «Everything is free», og det er øl. Eller så kan du gå på disco. Og de utenlandske arbeiderne tok med seg sin kultur, sine festdager, mat og mote. Og påvirkningen på det norske samfunnet rundt var enorm. Og flere tradisjoner som vi feirer i dag, matvarer, språk og kulturuttrykk, har kanskje kommet til Stavanger-regionen først. Sånn for eksempel feiringen av Valentine's, eller Halloween, eller kalkun på nyttår, grilling, disco, eller andre ting. Så til slutt,
det noen spørsmål? Alt det klinkende klart, det var jo flott. Ser som du har forklart alt så godt. At... Ja, strålende. Hvis ikke er noen spørsmål, så gjenstår det egentlig bare å si tusen takk til deg, Eivind. For et veldig grundig og innsiktsfullt foredrag, både om det store bildet og de små mikrohistoriene fra, fra olje- og gass-Norge. Det særlig det siste synes jeg var veldig spennende. Ja. Så invitasjonen vel egentlig åpent for publikum til å begynne å grave i olje- og gasshistorien. Ja, mesteparten enda klausulert, men der muligheter. Ja, ikke sant? Ja. Ja. I hvert fall kan vi vite at denne viktige delen av historien godt ivaretatt av dere i olje- og gassarkivet. Ja, det riktig. Kjempefint. Nok en gang, tusen takk til Eivind.